Cup race in 2 years. Here's the man who has won 85 World Cup races. Listen to the people cheer for him. They love Ingemar Stenmark here in the U.S. and everywhere else in the world. 19. februar 1989. Skikongen Ingemar Stenmark fra Tärnaby i Sverige vinner sin 86. og siste verdenscupseier. For alle med ski på beina har det vært en uoppnåelig rekord, bortsett fra for én. 7 år etter at Stenmark la opp, tok en gutt fra Simostranda sin første verdenscupseier i januar 1996, rett før han fylte 22. Distansen var 20 km, og han kalte det sitt beste løp. Det er klart det beste jeg har gjort. Det har blitt flere av dem. Så mange at noen begynte å snakke om en skikonge fra Tärnaby da Bjørndalen vant for 50. gang i Antols 23. januar 2005. En oppvisning vi nesten aldri har sett maken til. Ingen idrettsmann har gitt oss så mye å juble for. Så mange minner. 17. februar 2009 er en ny merkedag. 2 dager før 20-årsjubileet for Ingemar Stenmarks siste seier. Ole Einar Bjørndalen vinner sin verdenscupseier nummer 86 i skiskyting. Så plusser vi på én i langrenn og finner at Simostrandas store sønn nå er forbi legenden fra Tärnaby. Og vær sikker, vi bare fortsetter å telle. Var det noen som sa 100?